Hei, og velkommen til OSTEPERLER og mitt kjøkken. I dag så har jeg en norsk skjevretype på bordet mitt. Den fra Bosysteri på Jæren, og heter Snøball. Karakteristisk nok. Så det en ost som du ser har en kvit skorpe, den litt skrukkete, det betyr at det melkesopp som får jobbe litt, og som lager disse fine strukturerne i skorpa, spesielt på geitost da. Det blir mye brukt sånn. Flott og kvit, litt kompakt, men veldig jevn, kremete. Som du kan se, så er det litt sånn skorp og litt sånn til dels for stor her og der. Det er denne melkesoppen som jobber litt på innsiden, og som gjør at osten blir litt rennende. Jeg synes det er veldig charmerende, må jeg innrømme. Så ja, det ser jeg etter, for å si det sånn. Veldig ren smak. Jeg spiser skorpen. Skorpen med melkesopp kan av og til gi litt bittertona. Det gjør den ikke. Ja, på den osten her. Så det her er det bare å spise i vei. Fin saltsmak. Den er der uten at den er markant. Veldig godt. Hvis det er noe bitterhet for skorpa, så er det et ministikk litt sånn bak i munnen, men det er det eneste. Veldig god ost. Og det er jo litt ost for pengene det her da. Den er forholdsvis stor, så hvis du trenger til et ostefat, så er det jo fint å ha en sånn, og den er veldig dekorativ. Og så heter den da som sagt Snøball, så veldig fin og hvit, og det er jo alle geitmelksoster, i hvert fall når de er såpass ferske. Så ja, anbefales, veldig god ost.